Drømmer du om sol og varme eller kanskje en storbyferie? Tickets eller reiser til hele verden med alle de største reisearrangørene. Vi sammenligner prisene til de store fly- og reiseselskapene. Lang erfaring, høy kompetanse og ikke minst personlig service gjør at vi finner riktig reise til deg, enten du ønsker charter, kun fly eller krus. Stikk innom oss eller ta en telefon, så vil en av våre dyktige reisekonsulenter hjelpe deg. God reise, hilsen Ticket.